Nå skal vi se på utrolig mange forskjellige kule måter å sette inn bilder i Word på. Jeg har formatert overskriften min, sett inn bilder som overskrift på nivå 1, og så har jeg formatert alle disse underoverskriftene med alle disse måtene jeg nå skal vise deg hvordan jeg skal sette inn bilder. Ok, la oss starte. Først skal jeg vise deg hvordan du kan sette inn et bilde som du allerede har på datamaskinen. Jeg går da på sett inn på menylinjen, så går jeg på bilder, trykker jeg på pil nedover, og så velger jeg denne enheten, altså min datamaskin. Trykker på den, så blar jeg meg fram til der jeg har et bilde, trykker på det bildet, og så trykker jeg på sett inn. Så blir bildet satt inn. Hvis jeg nå vil, så kan jeg gjøre om størrelsen på bildet. Det gjør jeg ved å ta tak i en av disse fnottene som er oppe på toppen her, og så drar jeg mot midten av bildet for å krympe det. Alternativt, gå på samme fnotten i et hjørne og drar utover for å gjøre bildet større. Du kan også bruke disse knappene her på langsidene, disse fnottene. Tar du tak i de og drar utover, så blir bildet større, men da ødelegger vi dimensjonen i bildet. Jeg tror ikke kollegaene mine blir veldig fornøyd hvis de får så tjukke ansikter. Jeg trykker Ctrl Z for å angre dette. Jeg anbefaler ikke å dra i disse på langsidene, for da gjør de formatet på bildet. Neste vi skal gjøre, det at vi skal sette inn et bilde fra utklippsbilder på internett. Jeg går på sett inn, bilder, og så velger jeg det valget som heter bilder på internett. Trykker på den, da får vi masse opphavsrettsklarerte bilder som ligger inne. Vi kan enten gå inn for eksempel på katter, og så viser jeg alle kattene jeg har tilgjengelig. Et annet alternativ, det er at jeg skriver inn et søkeord, som for eksempel datamaskin, og trykker enter, og da søker den fram bildene. Legg merke til at vi har et valg her som heter Creative Commons, og det vil si at hvis vi har Creative Commons på det, så har vi opphavsretten klarert. Jeg trykker på det bildet jeg vil ha, og trykker på sett inn. Legg merke til at vi automatisk får en kildehenvisning. Dette tilfellet så var det ikke noe kjent forfatter, men den står at den er med Creative Commons-lisens som vi ser her nede til høyre. Nå skal jeg vise hvordan du kopierer et bilde fra internett inn i Word. Jeg har gått på Nasjonalmuseet og funnet Edvard Munch sitt Skrik. Jeg høyreklikker på bildet når muspillet er oppe på bildet. Så velger jeg Kopiere bildet. Tilbake i Word, der går jeg inn der jeg vil lime inn bildet, og så høyreklikker jeg, eller så velger jeg Ctrl-V, og så har jeg forskjellige valg for innliming. Og her går det mye på størrelse. Dette her blir et kjempestort bilde, mens her trykker jeg på flett formatering, og da blir det akkurat sidebredden på Word-dokumentet mitt. Men selv det synes jeg kanskje er litt stort, så da tar jeg tak i fnotten, og så drar jeg det bildet så det blir litt mindre. Jeg bør også henvise til kilde, og som dere ser så er dette bildet fra Nasjonalmuseet. Jeg har skrevet inn Nasjonalmuseet, Munch og året han malte bildet. Hvis du ikke har noe år for opphavsretten til bildet, eller året det ble laget, så skriver du året du hentet det. Jeg går og kopierer internettadressen til websiden jeg hentet det fra, går og merker selve Nasjonalmuseet, går på sett inn, går på kobling, og limer inn internettadressen og trykker OK. Nå skal jeg vise en av mine absolutte favoritter, og det er skjermutklipp. Nå har jeg gjort klart i bakgrunnen det jeg skal kopiere fra, nemlig det samme bildet som i stad, bare at jeg skal ha et utsnitt. Nå går jeg på sett inn, og så går jeg på skjermbilde. Trykker på pil nedover, og så velger jeg skjermutklipp. Det som skjer da, da minimerer skjermen seg, og så får jeg et sånn melkehvitt lag over hele skjermen, og så har muspilen min, den har blitt et kors. Og hvis jeg nå for eksempel bare ønsker selve personen som skriker på broen, så går jeg opp i venstre hjørne, holder venstre musknapp inne, og drar over det området jeg ønsker å klippe ut, og så slipper jeg, og hokus pokus filokus, så er dette limt inn i Word. Også her er det god kutyme å henvise til hvor du har tatt utklippet fra. Da kunne vi brukt det samme som i stad, men i og med at et skjermutklipp er mer å hente et typ sitat, så er det mer vanlig at man bruker sitatet for dato og år man har hentet bildet fra, og hvor man har hentet bildet fra, som du ser på alternativ nummer 2 her.
Noe mer kan vi også sette inn 3D-modeller i Word. Det veldig gøy, men vær klar over at de ofte tar litt stor plass. Du må beregne at det tar i hvert fall ca. 20-25 megabyte per bilde du setter inn, fordi at dette kan være for eksempel animasjoner. La oss se hvordan vi gjør det. Vi går på skillekort sett inn, og så går vi på 3D-modeller. Trykker vi på 3D-modeller. Vi kan for eksempel gå inn her på animerte modeller, og så kan vi gå inn for eksempel og finne denne vepsen her. Og jeg ser i og med at det en menneskefigur som beveger seg, så vet jeg at det en animasjonsmodell. Det jo ikke noe viktig hvis vi skal printe det ut, men hvis vi skal vise det til elever for eksempel, så kan det være gøy. Nå setter jeg inn denne vepsen, trykker på den, og så trykker jeg på sett inn. Nå la jo den seg inn opp på teksten. Det kan jeg velge her på hvordan brytningen skal være i forhold til teksten. For eksempel en firkant, da kommer den på denne måten. Her kommer den under teksten, eller så kan jeg si over og under på denne måten, og det bør jeg nok velge i dette alternativet. Vit nå at vi kan gå her, og så kan vi rotere på figuren. Det noe vi skal se på under vepsen for eksempel, så kan vi rotere den på denne måten. Så det en mulighet vi har når vi setter inn 3D-modeller. Du kan også søke etter bilder du ønsker å få inn, og hvis jeg skriver inn her, så står det at det skal være på norsk. Min erfaring at det fungerer likevel bedre på engelsk, så nå prøver jeg å lete etter en bil, men skriver det på engelsk. Og så kommer jeg inn, og som du ser, disse eksemplene her, de da ikke biler som i bevegelse. Hvis jeg går og setter inn denne bilen her, og velger sett inn, så ikke dette en bil i bevegelse, men jeg kan fremdeles dra rundt og velge hvilket utsnitt av bilen jeg vil ha, og jeg kan også velge hvordan teksten skal føye seg i forhold til selve bildet. Vi kan også sette inn ikoner, da går vi på skillekort sett inn, bilder, stokkbilder, og så kan jeg for eksempel gå inn i masse ferdiglagde bilder her, men jeg kan også gå inn nå på ikoner, og så søker jeg etter hake, og så finner jeg denne haka, og så trykker jeg på den og velger sett inn. Ofte så jeg vanlig med at det en grønn hake når det godkjent, så her det enkelt å forandre farge. Jeg går inn i bildet, høyreklikker inn i bildet, går nederst på formater grafikk, og så kan jeg gå på heldekkende fyll, og i stedet for svart hake kan jeg velge grønn hake, og vips, så har jeg fått en grønn hake. En ny og spennende funksjonalitet utklippsfigurer. Den synes jeg kjempegøy. Jeg går på sett inn igjen, jeg går på bilder, jeg går på stokkbilder, og så velger jeg utklippsfigurer. Og det du vil se her at det ligger masse navn bortover. Så hvis jeg for eksempel går inn på Stine som sitter i rullestol, eller Susanne, så kan jeg gå inn og vise Susanne i mange forskjellige posisjoner. Så det jeg skal gjøre nå, det at jeg kan sette inn flere personer av samme person. Her haker jeg av de personene jeg ønsker å ha, og så trykker jeg på sett inn. Og det som skjer nå, at jeg får inn relativt store personer av disse her. Jeg kan nå gå her på hjørnet, og så kan jeg dra innover på denne måten, på hvor stor størrelsen skal være. Etter å ha jobbet litt, så får jeg kanskje figurene så store at de omtrent like høye. Og som du ser her, så kan du uttrykke forskjellige emisjoner med at de ser forskjellige ut i disse bildene sine. Et godt virkemiddel, tenker jeg, i forhold til å fortelle en historie. For de som har spilt dataspillet Sims, kanskje dette ganske kjent. Nå skal vi komponere en tegneseriefigur. Jeg går på skillekortet sett inn, bilder, stokkbilder, og denne gangen så velger jeg tegnefilmpersoner. Og som du ser bortover her, så det utrolig mange varianter man kan velge i forhold til de forskjellige bildene man kan jobbe med. Her det hoder, ansikter, øverste del, og så videre. Her kan man jobbe ganske mye. Jeg skal velge meg en person på sykkel denne gangen, så jeg tar denne jenta på sykkel, og så trykker jeg på sett inn. Men jeg trenger jo også et hode. Så nå gjør jeg plass til hodet her, så nå går jeg på sett inn, bilde, stokkbilder, og så går jeg på tegneseriefigurer, og denne gangen skal jeg velge et hode, og jeg velger et tomt hode. Så finner jeg en person, for eksempel denne jenta med masse hår, trykker på den og trykker på sett inn.
Nå må jeg gå og så formatere begge disse figurene. Først tar jeg hovedfiguren, og så velger jeg der, så velger jeg den som heter tett. Og så gjør jeg det samme med hodet, velger også der tett. Og så får jeg lov til å flytte dette bildet oppe på her. Og jeg må også kanskje jobbe med rekkefølge, for jeg ser at halsen forsvinner her. Så da høyreklikker jeg på bildet, og så går jeg på plasser lengst frem. Og da kommer dette bildet forrest. Det siste jeg skal gjøre, det at jeg skal velge meg et ansikt. Går på sett inn, bilder, stokkbilder, tegneseriefigurer. Og så går jeg på ansikter. Og da velger jeg meg et smilende dameansikt, trykker på denne, og trykker på sett inn. Og så her må jeg velge denne tett, og så får jeg lov til å flytte dette ansiktet inn i denne personen. Og så har jeg skapt et helt unikt bildeuttrykk. Når jeg har satt inn mange forskjellige bilder, og det som er veldig lurt nå, det er også å sette inn en bildetekst, slik at det blir en forklaring på hva man ser på bildet. Og da kan man også sette inn en bildetekstoversikt på slutten av dokumentet, hvis man måtte ønske. Vi har også krav på oss i forhold til universell utforming at vi legger inn en alternativ tekst på hvert enkelt bilde. Jeg skal nå vise dette på ett av bildene. Jeg velger å bruke skrik som et eksempel. Her høyreklikker jeg på bildet, så går jeg ned og trykker på sett inn bildetekst. Jeg lar figur 1 bli stående, og så skriver jeg skrik av Edvard Munch og hvilket år det ble malt. Jeg kan velge forskjellige typer etiketter. Jeg velger å beholde figur, og så trykker jeg på OK. Nå ser du under bildet at det står figur 1. Dette vil automatisk oppdatere seg. Hvis jeg setter inn et bilde før i Word-dokumentet, så vil det få det første nummeret, og så vil nummeret automatisk oppdatere seg, slik at det går kronologisk nedover i dokumentet. I forhold til de som trenger universell utforming, så må vi også gjøre dette. Nå skal jeg vise hvordan jeg gjør dette på dette ene bildet. Jeg høyreklikker. Og så går jeg i stedet for sett inn bildetekst, så går jeg nå på rediger alternativ bildetekst. Som du ser har nå den kunstige intelligensen oppdaget at det Edvard Munch som har tegnet dette maleriet, men her trenger jeg å fortelle mer. Her skriver jeg inn det kjente maleriet Skrik av Edvard Munch fra 1893, men jeg må også fortelle hva som i bildet for en som ikke kan se det. Og da skriver jeg ikke sikker på det veldig godt, men jeg skriver en person på en bro som holder hendene opp mot ansiktet og skriker. I bakgrunnen ser vi to personer, havet og en solnedgang. Så her må vi på en måte fortelle og formidle for de som ikke ser hva som i bildet. Og i Word-oppgaven som mange studenter har på Høgskolen i Østfold hos meg, så må dere nå sette inn bildetekst og alternativ tekst på alle de bildene du har satt inn i Word-dokumentet. Og for dere som ikke student hos meg, så dette her en praksis du alltid bør ha med deg.